gud. Åh, oh, vi är nästan griniga. Hej Toril. Hallå. Hej, kommer till dig. Ja, det var ju riktigt överraskande. Ja, ja. Så hyggelig att du köper låt I postkontoret. Vad tänker du skjuler sig inne här då? Har ingen aning. Ingen anelse. Ska vi se om det noe her da? Du klar for å trekke ut? Skal jeg trekke ut? Ja, da kan du trekke ut. Herregud! Det sant? Ja. Nei. Tusen takk. Ja, du har vunnet over 1 million kroner. Herregud. Har du noen drømmer nå? Da må det bli ny bil. Ny bil, ja. Det blir en veldig fin bil, da. Er det mer enn du hadde regnet med? Å, ja. Hei, Morten. Så koselig å treffe deg. Hallo. Så koselig. Uansett hva beløpet så må du da være gøy og vinne litt. Har du ikke tenkt på? Altså... Ja, det har vært I hodet mitt siden han fikk beskjed at han har vunnet. Er det sant? Er det noe du ikke tenkt på, du ikke har lyst til å bruke pengene på, hvis du ikke vinner? Vi kunne tenke oss å bytte bil, hvis det var mulig. Åh, så gøy! Jeg liker at du ikke drømmer stort. Ja, det sier jeg også. Jeg drømmer alltid stort. Er det noe det skjer? Ja. Det så gøy å spørre. Og du, hei! Ja. Er du alltid så kontrollert? Ja. En, to, tre. Oi. Åh, begynner nesten å grine. Oi, det det jeg sier. Tenk stort. Jeg sa det til han, jeg håper ikke jeg begynner å grine, men det rett før nå, altså. Det virkelig gledes, det virkelig gledestory. Ja. Ikke en millionære? Ja, det har jeg alltid drømt om å bli. Du slo den til. Nei, det lusker jo en bil igjen. Ja, og jeg har drømt om å bytte bil I flere år. Jeg drømmer om en tur til syden senere, skjønner du? Om ikke I år, så skal vi ta godt vare på pengene, sånn at vi reiser når det passer. Kost deg med pengene. Tusen takk. Yay! Gratulerer så mye! Ja, takk. Jeg stjeler en klem, ja. Ja, koselig med klem. Vi snakker!